I dette bygget sitter Norges fremste ekspert på retorikk, professor Kjell Lars Berge, og nå skal han på en enkel måte forklare oss hva retorikk er. Retorikk, for å si det veldig enkelt, historisk sett så er det talekunsten. Altså det å kunne snakke på en slik måte at du får folk med deg. Ikke sant? Det er retorikken. Og for å gi dere et godt eksempel på retorikk eller overtalelseskunst, skrur vi tiden tilbake til 25. august 2001. Kronprins Håkon Magnus har nettopp gitt sitt ja til en kvinne med brokete fortid og et barn utenfor ekteskap. Vil du ha Mette Marit Tjessem Høyby som står ved din side til din hustru? Ja. Vil du ha Håkon som står ved din side til din ektemann? Ja. For biskop Stålseth er dette langt mer enn en vanlig vielse. Det er hans tale som skal forvandle en utskjelt alenemor fra det bløte Sørland til et symbol på kjærlighet, uskyld og renhet. Kjære brudepar, kjære Håkon og Mette Marit. For det første, hvem er det som snakker? Det er ikke Stålseth over kaffekoppen i stua hjemme, privatmannen. Det er biskopen av Oslo. I skruden, i rommet. Det institusjonelle rommet, i kirka, i domkirka. Du har gitt mors kjærlighet et ømt og viljesterkt ansikt. Som alenemor har du vist vei for andre. Det gikk bare et sukk gjennom norske folk. Når han tok øyeblikket og gjorde Mette Marit om til en sånn utsvevende pike fra Kristiansand, om til et symbol på renhet. Profeten Jesaja sammenligner slik morskjærlighet med Guds egen kjærlighet når han sier: «Kan en kvinne glemme sitt diende barn? Du har ikke glemt, og du vil ikke glemme, og du vil heller aldri være glemt av Gud.» Ikke et øye var tørt, ikke sant? Så satt det en liten minoritet kynikere, som alltid er kynikere. De er kynikere fordi at de skjønner at folk er rørt. Ikke sant? Ja. Og det patos der har du med en gang. Rørt, folk er rørt, folk er emosjonelt engasjert. Det er klart at Mette Marit er ren. Ja. Hun er jo et godt menneske. Ja, jeg ser det nå. Det er jo en fordel at hun fikk dette barnet, ikke sant? Ja, ja. Med denne mannen. Det har blitt bedre av det. En sos fra Bygdøy. Ja. Ja. Men så skulle da Håkon Magnus toppe dette her, da? Ja. Deres majesteter, deres kongelige høyheter, stortingspresident, kjære Mette Marit. Han var der i hvert fall en veldig god taler, altså, den unge Håkon Magnus. Og det var han fordi at han brukte massevis av retoriske elementer som er veldig viktige. Jeg kan ta helt opplagt et. Måten han snakket på, altså tempoet i måten han snakket på. Kjære mor og far, kjære Märtha. Dere har alltid vært en fantastisk støtte for meg, og nå også for Mette Marit. Han skulle balansere på en knivegg, fordi han skulle både være offentlig og privat. Han skulle gjøre to ting samtidig. Han skulle være intim mot kona, og han skulle være offentlig og formell i forhold til norske folk. Han klarte det. Briljant. Jeg tror ikke jeg har vært så adrenalinsint på noen som på deg. Jeg tror ikke jeg har vært så svak og aldri så sterk som sammen med deg. Man klarte å skape en veldig sterk følelse av samhørighet rundt seg selv og sin Mette Marit og folket. Altså han fikk på en måte folket inn i det der slags emosjonelle rommet, det følelsesmessige rommet som hans forhold til Mette Marit her. For nå er vi her. Nå er vi sammen. Mette Marit, jeg elsker deg. Vi kan jukse og være fanter og late som ting som vi vil. Men vi kan aldri glemme at den gode taleren også er engasjert. Han tror på det han sier. Ja. Og det er klart at det gjorde nok Håkon Magnus da. Han er glad i kona si, ikke sant? Ja. Og han sier det, han. Ja. Smekk, jeg elsker deg, ikke sant? Ja. Og det er jo bare stort, ja.